Rosenborg. Men i kampen mot Brann på Lerkendal var det en annen spiller som la inn en kraftig søknad til landslagstroppen i et forrykende målkalass. Harald Brattbakk har vært skytterkong av Tippeligaen de to siste sesongene, i fjor med 26 fulltreffere. I årets protokoll sto det 4 mål foran kveldens oppgjør, og Harald Brattbakk var nok en mann Drillo fulgte spesielt på Lerkendal. Og etter 4 minutter fikk han se det han ønsket. Trond Egil Soltvedt, Dinner Steffen Iversen, og i bakrommet totalt umarkert. Ligamål så langt. Etter 15 minutter er det igjen duket for kombinasjonen Soltvedt-Brattbakk. Soltvedt fri på dørlinja, finner en umarkert Brattbakk, og 2-0. Brattbakks sjette scoring i år. 21 minutter er spilt. Tom Kårstaurvik i sin sentrale midtbaneposisjon spiller fram. Brattbakk forstyrrer, og Klaus Lundekvam setter ballen i eget mål. 3 minutter senere, Ståle Stensås i stor fart inn i feltet. Perfekt innlegg, og hvem andre enn Harald Brattbakk. Hattrick og 4-0. Det ble etter hvert en utrolig målfest på Lerkendal. I det 29. minutt er det Roar Strands tur til å tegne seg på lista. 5-0 på en halvtime. 34 minutter. Harald Brattbakk blir overfalt av Klaus Lundekvam, og dommer Rune Pedersen henter selvfølgelig fram det røde kortet. På frisparket som følger får vi en fiks RBK-kombinasjon. Stensås og hvem andre enn Harald Brattbakk, og 6-0 til Rosenborg ved pause. Det er spilt 8 minutter av andre omgang. Soltvedt spiller fram, Staurvik hopper over, og da er det servert for Brattbakk. 7-0, og 5 av dem signert Harald Martin Brattbakk. Så går det et snaut kvarter uten scoring, men så kombinerer Soltvedt og Mini, og Mini Jakobsen setter ballen i det lengste hjørnet. 8-0 til Rosenborg. Og Mini, han ville mer. 27 minutter, Karl-Oskar Fjørtoft spiller igjennom, og Mini gjør sitt andre mål for kvelden. Og da får vi Mini-saltoet. 3 minutter senere, Steffen Iversen til dørlinja, keeper halvklarer, og der venter Mini Jakobsen. 10-0, og ekte hat-trick på 10 minutter av Mini. Flere skåringer ble det ikke på Lerkendal i kveld. Dermed vant Rosenborg 10-0 etter en fantastisk forestilling foran 11.163 tilskuere. Og 10-0, det er skåringsrekord i Tippeligaen. Og toppskårer med 9 mål så langt i år, han heter Harald Brattbakk. Og selvsagt så ble det Harald Martin Brattbakk som fikk flest poeng på Lerkendal i kveld. Trond Egil Soltvedt fikk 1 poeng, og Jan Ivar Mini Jakobsen 1 poeng. Nok en gang scoring med Harald.